Today we're going to go through 5 extremely common Norwegian phrases, and I've actually handpicked them from my own overview of 30 must-know Norwegian idioms. For the rest of the video, I'll be speaking Norwegian. If you struggle to understand what I'm saying, please feel free to turn on the subtitles in the YouTube player. Da begynner vi med dagens første frase, og det se an. Å se an noe. Det betyr å vente og se. For eksempel, jeg har ikke bestemt meg enda. Jeg skal se an hva som skjer først. Jeg skal se an hva som skjer først. Det betyr at man skal tenke litt, man skal se litt hva som skjer før man bestemmer seg. Eller så kan vi for eksempel si, ok, vi ser an været. For eksempel da, hvis vi skal ut, men vi vet ikke enda om det blir fint vær eller om det blir regn. Vi vil vente og se. Da kan vi si, ok, vi ser an været. Vi ser an været, og så bestemmer vi oss. Å se an noe som alle nordmenn bruker, så denne frasen må dere lære dere. Å se an noe. Vi går videre til neste frase, som går med på. Går med på. Det betyr aksepterer. Det en litt mer uformell måte å si akseptere på. Så i stedet for akseptere, så kan du si gå med på. For eksempel, jeg håper hun går med på tilbudet mitt. Jeg håper hun går med på tilbudet mitt. Det betyr at man håper at hun aksepterer tilbudet. Eller så kan vi si for eksempel, han gikk med på å låne bort bilen sin. Han gikk med på, i stedet for går med på, fordi gikk med fortid, det har skjedd. Vi kan si gikk med hvis noe har skjedd. Så han gikk med på å låne bort bilen sin. Det en litt mer uformell måte å si han aksepterte å låne bort bilen sin. Den også veldig vanlig. Og disse frasene har jeg hentet fra en oversikt som jeg har lagd med 30 forskjellige norske fraser eller idiomer. Og den oversikten kan du få hvis du klikker på lenken under denne filmen. Klikk på den lenken, og så skal jeg sende deg oversikten helt gratis. Vi går videre. Neste frase på død og liv. På død og liv. Det betyr absolutt. Absolutt. Han skal på død og liv ha på seg hvite sko til dressen sin. Det betyr at han har bestemt seg for at han vil ha på seg hvite sko til dressen sin. Og man synes kanskje at det litt rart at han vil det. Og dere, husk at dress på norsk, det ikke kjole, men dress, det en suit, altså en blazer og kanskje slips. Det dress på norsk. Så han skal på død og liv ha på seg hvite sko til dressen sin. Det et eksempel på hvordan vi bruker på død og liv. Eller så kan vi også si de skal på død og liv reise med tog. Det betyr at de har bestemt seg for å reise med tog. Og man synes kanskje at det litt rart at de har bestemt seg for å reise med tog. Kanskje mener man egentlig at de heller bør reise med fly. Så på død og liv betyr altså absolutt. Den neste frasen noe du kan si i stedet for sett deg ned. Du kan si, slå deg ned. Vær så god, bare slå deg ned. Det en veldig vennlig måte å be noen om å sette seg på. Og det kan du si i både formelle og uformelle sammenhenger. Den veldig vanlig å bruke. Vær så god, slå deg ned. Og så dere, da har vi kommet til dagens siste frase, som borte vekk. Borte vekk. Det betyr bare borte, men det kanskje noe som borte som litt overraskende.
For eksempel, nøklene mine var plutselig borte vekk. Vekk betyr også borte, så vi sier egentlig borte 2 ganger for å på en måte understreke at noe er borte på en litt overraskende måte. Hvis det har vært tyver et sted og kanskje gjort et innbrudd, så kan vi si diamantene var borte vekk. Diamantene var borte vekk. Det betyr at de var borte, og at hele settingen var egentlig litt overraskende. Det var alt for i dag. Tusen takk for at du så denne videoen. Hvis du lurer på hva du skal svare når noen sier tusen takk, da kan du se denne videoen. For her gir jeg deg mange gode eksempler på andre ting du kan si enn vær så god. For faktisk er det sånn at vær så god, det fungerer ikke alltid. I mange sammenhenger må du faktisk si noe annet enn vær så god.